Stavanger, the most beautiful city in the I Vestlandets hovedstad, der har folk våknet til blaute asfalt. Og det er sikkert deprimerende nok. Men fortvil ikke, det skal ikke komme mer regn I dag. Og det skal heller ikke regne på et par dager. Så dette tørker opp, om ikke så lenge. Men det jo alltid deprimerende med regnvær. Vi hadde jo nettopp regnbyger I Spania også. Ja, her ser dere langtidsvarslet fra Stavanger. Det lenge til det kommer regn her faktisk, etter stavangersk standard. Ja, varmen har kommet delvis tilbake I Spania. Så nå har vi ikke noen ting å klage på her. Skulle bare ønske litt mer varme I Norge. For der har det ikke vært mye varme I år. Det dette den dårligste sommeren I historien, tro. Jeg skulle nesten tro det. Altså, Bergen fikk jo ikke nye temperatur, nei, nedbørsrekord. Men Bergen, det ikke interessant for oss som bor I Vestlandets hovedstad. Ha en riktig, riktig god dag. Da det opp til deg og meg, hva lei allting skal ta. Og husk på deg som Lenin og Mark som Mao sa. Jeg dratt til helvete. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke jul.